Vegard, vi står her etter Gjøvik-Lyn hjemme i dag. Hvordan oppsummerer du dagens oppgjør? Nei, jeg synes vi har mer enn nok sjanse til å vinne denne fotballkampen. Vi burde ha ledet mye mer ved pause. Så slipper de jo inn i kampen ganske kort tid etter pause der. Og etter det så blir det litt sånn, ja, ikke noen fotballkamp. Det var ikke noen temperatur i fotballkampen. Og det tyder vel på at to lag sånn sett ikke hadde noe å spille for. Men vi slapp oss jo ikke helt ned, som du sier. Vi hadde jo sjansen her til å vinne dette her. Og ja, jeg er fornøyd med mye, men liksom det er liksom sånn, det er bare nede i sluket på det som på en måte har vært negativt i år. Vi har liksom ikke kommet opp, så det liksom blir, det blir hakk i plata. Og vi kan si at vi er uheldige og sånt, men vi er nok mest udyktige i forskjellige faser. Nå skjer det ikke bare på spillere, altså. Det er ikke det, men vi har ikke vært dyktige nok sammen i år til å få de marginene på vår side. Vi skal møte deg senere. Vi får ta en litt prat om det som kommer og hva som ligger i planverket. Men hva kan du si liksom om kort sikt nå? Hva får gutta fri i dag, og så er det full slipp, eller? Ja, full slipp. Nei, det er jo en uke nå hvor de har helt fri, og så trener vi ut november. Ja. Så det er liksom den store overskriften på det. Og så er det jo spillersamtaler. Noen kontrakter går ut, noen er med videre og sånne ting, så dette er jo en sånn evig prosess som går egentlig hele året. Men vi er nå der vi er, og vi må rette blikket opp og frem. Og vi brukte en del unggutter i dag, og vi har en del unggutter på gang her som gjør at fremtiden ser lys ut. Men akkurat nå er det tungt, det er mørkt, jeg har kjent på det. Det er ikke noe gøy å rykke ned, selvfølgelig. Vi trener jo hver dag og prøver å gjøre det beste, både spillere og vi, til å vinne flest mulig fotballkamper. Og det har vi ikke gjort. Og det kjennes. Men sånn skal det være også. Det skal kjennes og ikke ha lykkes. Men sånn er det. Vi skal snakke mer om det som kommer. Takk for i år, og så får vi bare si at du og gutta får ta dere en 11% hvil. Og så er det mønstre på. Takk for det.